I midten av november så gir vi ut plate, albumet vårt Get Ready to Be Boys Voiced. Når en ser Espen Eckbo I starten på sin komikerkarriere på 2000-tallet, det vanskelig å forestille seg at det fant seg tid da han ikke var ironisk. Men det var det. Året var 1995, og Espen Eckbo var programleder for en skolefjernsynsserie om Norden. Det vi så nettopp nå, det var vignetten til den nye skole-tv-serien Vi I Norden. Jeg må også få lov til å nevne at jeg laget noen ganske stilige arbeidshefter til denne serien. Og disse heftene kan du få ved å henvende deg til Hefteekspedisjonen I NRK. Ja, det ingen tvil om at det mye fint å se I Norden. Men nå over til det spørsmålet vi skal snakke om her I dag I Norden Aktuelt. Spørsmålet nemlig, hva nå egentlig Norden? Vi har med oss noen mennesker som skal hjelpe oss å finne svar på dette spørsmålet. Og jeg kunne tenke meg å spørre deg, Sofie, først. Hvordan ville du nå forklare hva Norden Jeg ville sagt at det fem land I Nord-Europa. Akkurat. Det tydelig at disse barna har lært hjemmeleksa si. Nå skal vi se hva folk svarte da vi tok med kamera ut på gata I Oslo. Hva forbinder du med begrepet Norden? De nordligste landene. Annbjørg Lien spiller Fan I tullen. Jeg må innrømme at jeg ønsker meg skikkelig en bunad selv. Hvor kommer egentlig denne tradisjonen fra med folkedrakter? Nei, folkedrakter finner vi I alle land da. Og hva brukte man bunaden til I gamle dager? I gamle dager så hadde man jo ikke noe alternativ, så det var rett og slett klærne. Men det forskjell på de nordiske folkene? Vi har med oss to piker her sånn, som bor I Norge, men som kommer fra Danmark og Sverige, Maria og Tora. Har dere forresten hørt om Foreningen Norden? Hva egentlig Foreningen Norden? Foreningen Norden en organisasjon for alle interesserede av nordisk samarbeide. Hvor vil allerede en norsk familie reise på ferie? Det slik at nå kunne de tenke seg faktisk å reise rundt I Norden med egen bil og se og oppleve mer enn tidligere, kan du si, hvor de ønsket å ligge langflat på en strand I syden. Hvilke reisemåter mest benyttet? For en familie så det faktisk å kjøre rundt med egen bil. Det det. Ja, reiselysten stor tydeligvis, og det jo godt å høre at mange velger å reise rundt I Norden I stedet for å dra til badestrender I syden og andre fjerne steder. Vi må snart gi oss for I dag, men vi rekker en slott til med Annbjørg Lien. Annbjørg, hva kan du spille for oss nå?